Stadion, hvor vi I dag skal få overvære en vennskapskamp I rett sportsånd mellom Brann og Hamar-kammeratene. HamKams-surf! HamKams-surf! Unnværlig for enhver supporter! HamKams-surf! HamKams-surf! Hei du der! Halloen! Ja, hallo ja. Kanskje jeg får kjøpt et kjerf med deg? Jeg fryser så veldig på halsen. Ja, greit. Det ikke noe fine, men det må nå ha et for jeg fryser så veldig. Ja, det blir 25 kroner det. Ja, du. Snipp på deg litt da, skal jeg knytte på deg. Takk, du! Her ja, sånn. Nå sitter du fint. Ikke så stramt! Litt stramere, ja. Nei, ikke så stramt! Ja, sånn ja. HamKams-surf! HamKams-surf! Unnværlig for enhver supporter! HamKams-surf!